Beta-glukan kan redusere nivået LDL-kolesterol i kroppen. Beta-glukan er en type vannløselig fiber som finnes i bygg og havre. Slik fungerer det. For fordøyelse av fett i tarmen trengs det gallesyre. For å produsere gallesyre benytter kroppen kolesterol. Normalt resirkuleres gallesyren. Men når vi spiser mat som inneholder beta-glukaner, tar disse med seg gallesyren ut av kroppen gjennom avføringen, i stedet for at den tas opp igjen i tynntarmen. Kroppen kompenserer for dette ved å danne nye gallesyrer ved hjelp av LDL-kolesterol. Og på denne måten blir det mindre kolesterol i blodet. For å oppnå effekt på kolesterolet, bør du spise 3 gram beta-glukan fra havre eller bygg. Det tilsvarer ca. 75 gram havre, eller en stor bolle havregrøt.